Hei og velkommen til en ny episode av podcasten Bergstø og bra folk, en podcast om arbeidsliv og hverdagsliv. Jeg som vanlig Kirsti Bergstø, nestleder I SV, og jeg har med meg... Ingrid Wergeland, kommunikationschef I Manifest Tankesmedja. Og I dag har vi med oss en fantastisk gjest som jeg gleder meg til å introdusere for dere hvert øyeblikk. Men først kan jeg avsløre at vi skal snakke om 1. mai I dag. Dette vår 1. mai spesial. Ja, rett og slett 1. mai spesial. Hva skal du gjøre på den store dagen, Ingrid? Jeg skal starte dagen med frokost på Grünerløkka SV sin frokost. Og så skal jeg ned til Youngstorget og gå I tog. Det gleder jeg meg veldig til. Og så skal jeg på en sånn SV-fest etterpå. Ja, det hørtes jo veldig artig ut. Det blir veldig hyggelig. Ja. En festdag. En festdag, og en kampdag. Absolutt. Ja, jeg skal til Sør-Varanger og delta på 1. mai-arrangementet der. Og det ekstra staselig I år. Og kvelden før så har jeg oppfattet at det skal være en sånn forestilling om Elise Wessel, den revolusjonære legefrua, fotografen, og en av de som var med på grunnlegg, Grubeforeningen Nordens Klippe, en stolt fagforening som organiserte folka som jobbet I gruva I Sør-Varanger. Så det gleder jeg meg voldsomt til, og der blir det tog og taler og kamp og glød. Så det tror jeg blir helt fantastisk. Og så gleder jeg meg til å høre på hvor vår gjest skal. Først vil jeg bare si velkommen til den fantastiske 1. mai-sendingen, Gerd Liv Valla. Veldig hyggelig å ha deg her. Tusen takk for at jeg får lov å komme. Dette har jeg gledet meg til. Ja, du der også. Du, hvor skal du 1. mai? Jeg skal altså til Høyanger. Og Høyanger jo en av disse skikkelige bastionene både når det gjelder 1. mai og når det gjelder arbeiderbevegelsens kamp, og de var veldig tidlig ute med industri I Høyanger. Og der det barntog, og der det voksentog. Det eget barntog, altså? Ja, det eget barntog, og det ikke så mange vanlig. Steder de har det. Nei, jeg husker første gangen jeg opplevde et barnetog, det var også på et industristed på Vestlandet som heter Ytre Arna. Så har jeg vært med på det I Sulis, og så har jeg vært med på det I Hummelvik, Johan Nygaardsvold sitt føde- og oppvekststed, og så nå da I Høyanger. Så det synes jeg fantastisk. Ja, det blir kjempefint. 1. mai på sånne steder ofte større enn 17. mai. Ja, og da alle med. Ja, altså det har vært det, som sagt, det første jeg husker, det var Ytre Arna. Jeg hadde aldri opplevd et 1. mai, en 1. mai med barnetog, og alle var der, og det var fint vær, og det var sånn stemning at jeg var helt oppe I dagvis etterpå. Ja. Så hvor mange som deltar I Høyanger, det vet jeg ikke, men jeg vet I hvert fall at jeg gleder meg til å komme dit. Og jeg tror at det bygd I opp, som ganske optimistisk på fremtiden. Ja. Og det det jo grunn til å gjøre med industrien. Det stor grunn til optimisme. Altså den industrien, aluminiumsindustrien, har jo gått veldig bra de siste årene på grunn av at prisene ble høyere. Og så baserer de seg jo på det reneste energien vi har, vannkraft. Og jeg jo selv oppvokst i en vannkraftkommune. Og jeg må jo fortelle at altså da vi fikk besøk fra Amerika, fikk jo mye besøk fra Amerika når jeg vokste opp, og det vi tok dem med på da, det var for å se på disse folksene som var lagt I rør. Ja. Det var, altså vise frem elverket I Korgen, som produsert så mye velstand, det var det ypperste vi kunne vise gjester som kom da. Så ikke jeg for å legge flest mulig fosser I rør, men vannkraften har betydd utrolig mye, og det gjør den og har gjort I Høyanger. Ikke sant? Og det er jo vårt fremste fortrinn. Det jo tilgangen til ren og billig kraft. Og fornybar. Og fornybar kraft, og
dyktige fagfolk, fagarbeidere. Dyktige fagfolk. Ja. Og det som så fint med å være på et sånt sted. De så stolt av den industrien sin. De stolt av stedet. De har investert i et kulturhus. Så det veldig artig å være på sånne steder. Altså, uansett hvor du på 1. mai, så det jo stemning, og det skal ikke fremhøve det ene stedet foran det andre. Jeg har jo holdt på i 30 år, så det har jo blitt noen steder. Men jeg glemmer nå til å komme til en skikkelig industribastion. Jeg var i Sauda og Odda for noen år siden, og dette her er jo på i samme tradisjon. Når du sier at du har holdt på i 30 år. Ja, med 1. mai, ja. Ja, altså at du har vært på talestolen. Ja. Fordi jeg innså akkurat at i år så det 20 år siden jeg holdt min aller første 1. mai-tale. Ja. Ja. Så det jo... Ja, men det jo klart, da begynte du tidlig, for du jo et ungt menneske. Et ungt menneske, men et langt liv i kampen. Men du har jo vært med på noen 1. mai-arrangement, og i det også noen avgjørende kamper opp gjennom tiden. Det noen ut av dem du husker tilbake til som spesielt stor, meningsfull, noe som har satt seg i minnet? Nei, altså alle i forbindelse med EEC-kampen eller EF-kampen og sånn var jo viktig. Men hvis jeg skal trekke frem den 1. mai jeg husker best, så var det den første 1. mai-talen jeg holdt i Oslo. Jeg har holdt 1. mai-talen i Oslo 3 gang, og den første jeg holdt var i 2002. Og da gikk jeg ut med altså den saken som i år, internasjonal saken, den har jo vært i alle år, og den var da den store saken i 2002. Så jeg gikk da inn på Jungstorvet for boykott av israelske varer. Og det ble jo mildt sagt et rabalder av de store. Da ble det holoi. Ja, da ble det holoi. Jeg tror de ansatte i LO, han som har med dette å gjøre, jeg tror han tært 48.000 litt sånn hatkort ifra Israel-lobbyen. Postkort? Ja, postkort. Oh, ja. De sendte sånn ferdig trykte kort, ja. Men på noen sto det jo litt sånn ekstra ting. Ja. Så det bare lå i haugevis med sånne kort. Og det var jo... Altså, jeg anger ikke på at jeg tok det utspillet, men det var jo litt tidlig. Mm. Og det var jo ikke nok... støtte til det internasjonalt og sånn, sånn at det ble en litt sånn ensom greie. Men jeg glemmer aldri den 1. mai, fordi at det var faktisk sånn at det ble litt engstelig etterpå. PST ble faktisk koblet inn, fordi det var ganske harde ressurser. Ja. Mm. På grunn av et politisk krav, som er fullstendig legitimt. Ja, mm. Ja. Men det ble... Men som absolutt skaper reaksjoner. Det, ja. Men i det hele tatt så er jo den Palestina-saken noe som har gått igjen. Og jeg lurer på om det var i 2006 det måtte være. For da ble jeg jo innkalt på teppet til utenriksministeren i den rødgrønne regjeringen, fordi jeg hadde gått langt i... Vi hadde jo hatt besøk av Hamas her i Oslo, og så mente jo jeg at altså jeg mente at den norske regjering var for veik i forhold til å kritisere Israel. Mm. Og jeg husker at jeg brukte Kåre Willoch, altså når Kåre Willoch tør å si såpass sterkt ifra,
så må den norske regjeringen også tørre å gjøre det. Det var ikke helt populært, men det var på en helt annen måte enn I 2002. Men dette viser jo at den saken der, som av mange har kalt alle konflikters mor I Midtøsten, at den bare, den holder på, den holder på. Det den internasjonale parolen nå I Høyanger. Og jeg vil tippe at det den internasjonale parolen I mange 1. mai-tog rundt I Norge. Og jeg synes jo det skremmende nå med Netanyahu som har blitt gjenvalgt, og som har sagt at han skal annektere Golanhøyden, de bosettingen skal bli del av Israel. Altså, det er forferdelig det som skjer. Altså, unge folk har ingen håp for fremtiden. Mm. Jeg synes det helt grusomt. Så definitivt, så det palestinske folket trenger absolutt solidaritet og absolutt modige stemmer som våger å beskrive situasjonen sånn som den og fremme krav som virker. Fordi det er jo en skapt situasjon, og da må den også løses av et politisk lederskap verden over, som dessverre har vært feig I møte med okkupantmakten og folkerettsbrudd og menneskerettsbrudd. Og det ser mørkere ut nå enn noensinne. Mm. Trump, Netanyahus beste venn. Hva som skal løse den saken der, det vet ikke jeg. Men nå trakk jeg fram en sak som har fulgt meg I hvert fall fra eller som jeg har fulgt siden jeg ble LO-leder og tatt opp hvert eneste år. Men det klart, det har jo vært mange nasjonale saker også, og dette med å få en rød-grønn regjering var jo sentralt I 2004. Mm. Ja, 2004 måtte det være. Og når vi har fått denne rød-grønne regjeringen, så var det jo I 2006, så var det jo om å gjøre og si fra hva vi fra fagbevegelsen synes at denne regjeringen burde gjøre. Mm. Det var jo Israel og Palestina spørsmålet en av sakene, men det var jo også mye med pensjon. Så arbeidsmiljølov og alle de sakene og de rettighetene som fagbevegelsen som viktig for fagbevegelsen, jo tema i en tale. Mm. Men så en ting jeg tenkte jeg skulle ta, for det, når jeg nå begynte å skrive på det til Høyanger, så tenkte jeg, her har det skjedd nå. For mange år siden så tok jeg opp dette med at viktigheten at man vektlegger yrkesopplæring, og håndens arbeid og ikke bare strebe mot disse akademikere og at alle skal bli studenter. Og det synes jeg at nå hadde skjedd en god del på dette feltet her, at det oppvurdering av yrkesfag og at man ser at man skal være like stolt og det skal være like viktig og ta en praktisk opplæring og ha et yrke som håndverker eller omsorgsarbeider eller hva som helst, og at det like viktig som å ha en mastergrad. Mm. Det tenkte jeg om dagen. Dette her hadde skjedd da på 20 år. Mm. At du kjenner en annen respekt for yrkesfaget? Ja. Ja, synes det. Ja, hvordan kommer dette uttrykk, tenker du? Nei, jeg synes det skjer jo endringer I utdanningssystemet. Mm. Og så ser jeg sånn, det jeg leser, jeg føler ikke så godt, eller jeg jo ikke så inne direkte I politikken, men jeg synes jeg ser stadig flere som påpekte dette, at det er like fint og like viktig å være en håndverker som å være professor på universitetet. Og det
holdningsendring är viktig. Og, men det må jo gå sammen med at man også sats på utdanningssystemet på den siden. Absolutt. Altså frafall I videregående skole. Man må jo gjøre noe med det, og mange elever jo lei av teori. Og vi har eksempler på at når de får når de får holdt på med noe som ikke så voldsomt teoretisk, så gjør det en kjempejobb og kommer seg opp om morgenen og står på. Og det synes jeg fint, for jeg synes det tok jeg I den talen da jeg ble LO-leder, holdt en politisk tale da. Da husker jeg tok opp det der, at vi må altså, vi må synes at det, vi må pris mangfoldet, og at det like viktig å være en rørlegger, en elektriker, en omsorgsarbeider, som det å være professor. Ja. Jeg tenker at det viktig å starte med en praktisk og variert skoledag, sånn at ungene kan oppleve mestring og læring på flere måter, både gjennom hender og hauet, og sammenhengen mellom det, enn en sånn der drepende testing, teoretisering av alt. Fordi det er jo så mye å oppdage og skape, hvis du bare får muligheten til det. Og da vil jo også de mer praktiske yrkesutdanningene også få en annen status, hvis at det betyr noe I. Ja, det betyr jo det. Vi har jo bruk for alle, og vi må jo være glad for det mangfoldet. Men jeg så en gang et eksempel som jeg synes var veldig ålreit. Det var en som skulle bli bilmekaniker. Mm. Og så ble han testet da I det teoretiske opp I et klasserom. Og der fikk han ikke så veldig mye til. Nei. Men så plasserte de han nede I den grava, det vel het, hvor du mekker på biler. Den han tross alt skulle være, ja. Ja, og da fikk han det til. Nettopp. Ja, da fikk han til. Da var omgivelsene en helt annen. Han satt ikke I et klasserom fjern fra det han skulle holde på med. Han var der hvor han kjente seg hjemme og fikk det til. Og der det tross alt logisk å mekke bil. Ja, ikke det flott? Det er jo det som så paradoksalt. Ja. Det utrolig mye mindre logisk å ha en sånn teoretisk tale om hvordan du skal fikse bilen. Ja. Et klasserom. Og så har det noe med trygghet å gjøre. Altså, hvis du har hatt problem I skolesammenheng og sitter I et klasserom, og så blir du utrygg, og så får du ikke ting til. Men står du der du har fått til ting, og der du liker å holde på med ting, så får du til ting på et helt annet. Så det der å se ulike sider ved opplæring, det å gi status til praktiske yrker og sånt, det synes jeg veldig viktig at vi gjør. Og jeg mener at vi har I for stor grad skulle pushe alle inn på, lykken har liksom vært å være på universitetet, og det jo ikke sant. Jeg prøvde å gå på universitet en gang. Det gikk ikke. Nei. Men jeg prøvde I all oppriktighet, så tenkte jeg, og så kom jeg dit, og så det var Blindern, og så var det noen som hadde på seg noen rare ting, kapper eller noe sånt. Jeg vet ikke om det var et show, eller om de gjør sånt. Og så var det sånn kø, fordi man skulle immatrikuleres. Og det var det mest fremmede ordet jeg noen gang hadde hørt, så jeg snudde. Og så har det vært høyskolen på meg. For der følte jeg liksom, at det var et språk jeg kunne forstå. Det jo et praktisk rettet fag, hvor du bruker teorien til... Men da kan man tenke at jeg begynte på statsvitenskap. Det var jo helt... Ja. Det var jo altså, hvordan var det? Det var bare stahet som gjorde at vi fortsatte med det. For det var jo litt sånn... Jeg følte jo etterpå det var litt sånn keiserens nye klær. Fordi du brukte så mye fine ord på ting som egentlig var veldig hverdagslig. Altså sånn, å gå og stemme, og hvem som stemmer, og hvor mange som stemmer og alt sånt, så laget man masse fine begrep. Og så var det jo, nei,
men jeg har det nå. Jeg gikk på Blindern og elsket det, bare for at noen skal ha sagt det. Ja, og det veldig bra. Ja, ja. Jeg veldig glad for at du gikk på Blindern og elsket det. Ja, ja. Kjempefint. Men jeg elsket også Blindern. Ja. Jeg elsket Blindern så mye at jeg var der I 10 år. Ja. Så det går ikke på det, men det går på at vi må ikke gå ut for at alle Nei. Elsker Blindern. Eller elsker å ta høyere utdanning. Fordi det har jo vært, og det naturlig etter krigen, at man synes det var viktig at unge fikk utdanning. Mm. Men så mener jeg at det bikket litt over, at alle, altså statusen ble å ha høyere utdanning. Mm. At det var finere å ha høyere utdanning enn å være noe annet. Jeg husker at jeg må si det. For det gjorde dypt inntrykk at Gudmund Hernes en gang sa I klassekampen at jo, det var greit å være stuepike, men man må jo videre. Så han sa det? Han sa det, og det tenkte jeg at, og det var jo på den tiden hvor jeg følte at dette var veldig viktig å få folk over I høyere utdannelse. Så tenkte jeg, det kan ikke arbeiderbevegelsen sin oppgave å si at du må videre. Arbeiderbevegelsen sin oppgave å si at den som stuepike, eller noe heter ikke det, noe heter vel værelsesbetjent, eller renholder, eller noe sånt, det å gi dem skikkelige lønns- og arbeidsvilkår, og sette pris på at vi har folk som synes at det viktig å være, og ikke si at ja, det kan det være en stund, og så må du videre til hva. Mm. Videre I kampen, tenker jeg. Videre I kampen for en som har vært det. Men her var det snakk om å komme videre til høyere utdanning. Men det jo fremdeles noe som veldig sterkt for nå. Jeg husker da jeg kom hjem med den her bachelorgraden min, jeg jo barnevernspedagog, da gråt min mor og var forferdelig stolt. Og så sa jeg til henne, men det her en veldig vanlig utdanning nå, men det kunne ikke ta fra henne. Den opplevelsen hun hadde, fordi det ikke sant, hun har ikke det, hennes mor hadde ikke det, så for hun så var det liksom den første generasjonen av kvinner direkte tilbake I redden som tok høyere utdanning, og det var sterkt, men hun hadde jo vært like stolt om hun hadde tatt et fagbrev. Ja, det ikke sikkert, for jeg tror at det har vært en sånn holdning at det var stas. Husk på at på universitetene før I tiden så var det jo det var jo veldig få som gikk der, det var jo en elite, kan du si, for veldig lenge siden. Men jeg ville jo vært den første I familien med fagbrev også. For det ja, det kan du si. Men jeg tror nok likevel at det har vært en holdning om at det var veldig fint å komme på universitetet. Ja. Og det har gjort at mange som ikke har kommet dit, har følt seg litt ikke fullt så verdsatt. Og det synes jeg veldig trasig, fordi vi trenger alle mangfoldet og alle yrker. Ja, ikke sant? Du får jo ikke, du trenger førskolelærere, men også barne- og ungdomsarbeiderne I barnehagen. Sånn det. Det jo de mangfoldige fagmiljøene som lager gode velferdstjenester. Men tenk hvis du kan ha renholdere. Tenk hvis du kan ha folk som vil ha renholdere. Mm. Vi må jo, vår oppgave jo å sørge for at de får god lønn og gode arbeidsvilkår. Jeg har bestandig ment at en smelteverksarbeider som jeg så første gang i min første år som leder at den smelteverksarbeideren fortjente jo mye høyere lønn enn det jeg gjorde med den der universitetsutdanningen min fordi den smelteverksarbeideren hadde en så tøff jobb varmt og strevsomt, mens jeg kunne sitte på et kontor og ja. Men finnes det rettferdighet knyttet til land da, egentlig? Ja, vi lager jo en utredning som heter rettferdig. Vi lager lønn som heter rettferdig lønn for langtidsutdannet. Og det gjorde vi I LO fordi at vi mente at det var viktig å få de med lang utdanning og til LO. Og hva skal lønnspolitikken for de være? Og jeg mener at den står seg faktisk fortsatt I dag, fordi at det som vi sa der, det var at de som har tatt lang utdanning, de har vært en del år utenfor arbeidslivet, sånn at de har ikke kunnet bruke de årene, 6 år, på
på å tjene. I tillegg så har man studielån. Sånn at man må ha noe høyere lån for å kompensere for de utgifter man har hatt for å få den utdanningen, og for ikke å være ute i arbeidslivet. Og dermed så snakker vi om livslønn. Men vi snakker aldri om, eller jeg var veldig bevisst på at vi ikke skal snakke om at det ene yrket, eller det ene er mer verdt enn den andre. Men at man har noe ulike... Og det er jo da jeg mener at hvis du har et så tøft arbeidsmiljø som mange har, så må det være et kriterium som betyr noe i lønnsfastsettingen. Der er jo utfordringen knyttet til like lønn da, eller hvordan en diskusjon går. Ganske stor verdensstil. Jeg skrev jo hovedoppgave om det lureste jeg har gjort på blinde. Det var å skrive hovedoppgave om like lønn. Dere har gjort veldig bra ting, dere som var der. Ja. Hva sa du? Ja. Ja. Den har jeg fått tak i, faktisk. Hva sa du? Den har jeg fått tak i. Har jeg fått tak i? Ja, ja, den svær. Men det står seg fortsatt, altså. Den, jeg mener det gjør det. Ja, hva er løsningen? På likelønns? På likelønns, det er kamp for høyere lønninger. Og det blant annet det å gjøre kvinner i stand til å delta i arbeidslivet på linje med menn. Og hvis det nå skal skje det som i avisen i dag, Klassekampen ser ut kan bli et resultat at du ikke skal ha fedrekvote lenger, så er jeg redd for at du tar likstillingen i revers. For du får aldri likstilling i arbeidslivet hvis du ikke har større grad likstilling i heimen. Kvinner kan ikke både ta seg av barn, mann, hus, hjem og være på full tid ute i arbeidslivet. Det kvinner gjør da, det at de tar deltid. Og da, altså deltid er noe annet enn altså det at du får lavere lønn fordi du jobber deltid, det er noe annet enn likelønn, strengt tatt. Likelønn, det har med at du får likelønn for arbeid og likeverdi. Mm. Og at du for eksempel, ikke sånn som du var for noen årtier siden, helt bevisst at du fikk forskjellig lønn hvis du var kvinne for samme arbeid som menn. Vi hadde kvinnetariffer og mannstariffer. Det har vi ikke hatt siden 1967. Men likevel så kan du se at typiske kvinneyrker er lavere lønner enn typiske mannsyrker. Og da kan man bruke sånne verdifastsettingsparametre og den type ting. Men til syvende og sist så består så står dette i at man må føre en kamp for høyere lønn, og da må man delta i fagbevegelsen, man må delta på arbeidsplassen, og man må kun delta i arbeidslivet. Og det er det jeg er redd for hvis det viktigste likestillingspolitiske grepet vi har hatt på 30 år, nemlig fedrekvoten, hvis den blir borte. For da blir mer, og da er jeg redd for at mer igjen blir over til kvinner, og så begynner man å snakke om at det er like verdifullt å være hjemme som å være ute i yrkeslivet, at kvinner og menn er forskjellige. Og så tror jeg det tar lang tid før vi får like lønn. Men vi må huske på at det har skjedd mye også, altså, i lønnssammenheng. I staten så er vel kvinners lønn i prosent av menns 4,95. Men i finanssektoren, der står det dårlig til. Og der har du mye private individuelle avtaler som blant annet fører til det. Så det er spennende også. Vi har jo hatt en sånn fortelling om likestillingspolitikk i Norge, at vi er på en måte på vei, vi er liksom på vei til likestillingen, det tar bare så mange år og så videre, men nettopp dette mulige KrF-vedtaket om å fjerne fedrekvoten viser jo at det er absolutt ikke noe strak av vei til noe sånn likestillingsland, det kan det gå fort, det er et tilbakeslag. Ja. Det er ingen naturlov, det er hard kamp
Ja, det det. Hvis det to saker som jeg tenker på med deg, Gerliv, fra din tid som eldreleder, så det sykelønnssaken, så det 6-timersdag. Det rettferdig oppsummering, synes du? Det andre ting som du vil dra fra med andre saker? Nei, altså, jeg stod med veldig godt på 6-timersdag og sykelønn. Det klart at likelønn har vært en viktig sak, men sykelønn begynner jo nå å komme på dagsordenen igjen, ja. Fordi det har jo vært et offentlig utvalg, et sysselsettingsutvalg, heter vel det, som jo faktisk foreslår at du skal redusere sykelønn etter et halvt år, er det ikke det? Til 80%. Ja, ikke sant? Og det betyr jo, så sier man at nei, man skal ikke gjøre det i starten, sånn som alle forslagene har vært før, at man skal ta de første 14 dagene eller sånn, redusere sykelønnen, men man skal ta det etter 6 måneder, og så har du et år. Sånn det. Ja. Og hvorfor skal du gjøre det? Hvor er logikken der? Jeg skjønner ikke det, fordi jeg har hørt intervjuet med en som satt i dette utvalget, og han sier at nei, vi skal ikke ta det i starten, fordi at det ikke det som motiverer folk til å gå på jobb. Men hvorfor skal du ta det da etter 6 måneder? Er det noe mer motivasjon til å gå på jobb da og kutte i sykelønnen? Det vil for eksempel bety at en som har hatt en kreft og en lang rekonvalesenstid, som ofte har den type sykdommer, vil få redusert sykelønnen de siste delen av den tiden man har anledning til å være sykemeldt. Og det kan bli store tap. Og det at etterhvert kutt i sykelønnen, det går mest utover de som tjener dårligst, som har tøffest arbeidsvilkår, og som mest syk. Og det trenger vi ikke i Norge. Vi har faktisk råd til å betale full lønn under sykdom. Så jeg bare håper at ingen lar seg frist til å selge noen sykelønn. Den ikke til salgs. Man kan godt få sånn forslag om at ja, men hvis vi tar kutt her, så får dere mer penger til etter- og videreutdanning og sånt. Det har versert før. Og så inngår man sånne kompromisser. Nei, det må man ikke gjøre. Altså. Du vel blant de fremste sverddragerne for sykelønner i det her landet, Gerliv. Ja, det håper. Altså, jeg håper at det mange som sverddragere, og det som var veldig flott når vi holdt på den siste veien, det var jo med den rødgrønne regjeringen. Så var det veldig sånn sterkt ute, altså de sa i Trondheim og andre steder at ja, vi støtter og vi går til streik og sånn. Det gjaldt for eksempel også midlertidig tilsetting, det nevnte ikke du, Ingrid, for det var jo en stor og viktig sak. Og den var jo på banen i 2003. Med Bondevik og han godeste professor fra Bergen. Viktor Norman, ja. Der hadde vi jo store fighter rundt midlertidig tilsetting. Og da var det så fantastisk å føle det der styrken som det ga oss og meg når vi visste at de var villige til med en gang å gå til politisk streik i Trondheim, i Tromsø, i Bergen, alle steder. Altså det er den der, det er det som er styrken til fagbevegelsen, at du vet at du har mange med deg og kan som mobilisere hvis det kommer til herlinga. Og det kom til herlinga i 2003 med midlertidig tilsetting, men de trakk det tilbake. Og det tenker du er en direkte sammenheng med den styrke oppvisningen man hadde fra fagbevegelsens side? Ja, gæren. Det var hårdarbeid med Viktor Norman. Vi var jo, jeg hadde jo kjent han, for jeg satt i styret for Handelshøyskolen, men der var det hårdarbeid også. Men det hadde vært med de sykelønnssakene også. Og da er den styrken som vi kan
påvise, og tenker jeg også at man altså, vi inngår jo kompromis. Det gjør vi jo hvert eneste tariffoppgjør jo et kompromis. Mm. Det jo ingen som får det akkurat sånn som de vil I et tariffoppgjør. Da det et kompromis. Men å inngå kompromis på sykelønn, det mener jeg ikke noe man skal innlate seg på I det hele tatt. Fordi det går ut over de som har det tyngst fra før. Ja, så kommer man ikke unna at det vil være å gå på tap av fremkjempet rettigheter. Ja, ja. Det jo, ja. Nei, det noe av de som vil angripe rettigheter som fagbevegelsen har opparbeidet seg. Og tar man først lillefingeren, så tar man ofte litt mer. Men så nevnte du Ingrid 6-timersdagen, og det jo en veldig viktig sak for deg også. Så der vi jo felles, og der har du jo dessverre gått litt tilbake med programformuleringen i LO. Kanskje den beste formuleringen som LO har hatt, det var for 18 år siden, i programmet fra 2001. Der stod det at man skulle ha en skrittvis innføring av 6-timersdagen, og det var veldig fornuftig. Så ble det litt rot med sånne forsøk, og så nå jo formuleringen som står der nå jo veldig, veldig svak. Jeg tenker at 6-timersdagen veldig viktig I forhold til det vi snakket om I stad, dette med at kvinner og menn kan delta på lik linje I arbeidslivet. Fordi jeg skjønner at noen kvinner velger å jobbe deltid fordi det blir for tøft å ha full jobb og ha barn og omsorg eller hvem du har omsorg for. Men derfor jo veien hvis man kunne da få kortere arbeidstid for både kvinner og menn, og at det ikke blir den enkelte som må ta det på sin kappe I form av redusert lønn og redusert mulighet, så vil vi oppnå veldig mye på likestilling. Men så det jo også sånn at vi får jo ikke denne 6-timersdagen med en lov og I et jafs. Og derfor så det med å si at vi tar det skrittvis som del av tariffoppgjørene. På samme måte som vi tok en halv time I 1986, da ble det arbeidstiden redusert med en halv time. På samme måte som vi gjorde med økt ferie I 2000, da tok vi det av tariffoppgjøret, og det kan vi gjøre nå også. Og så hadde vi jo, jeg har jo vært så heldig å være på en sånn podcast med Kirsti en gang før, og da var jo han Lahlum her, og da fikk vi jo en diskusjon om 6-timersdagen skal innføres for noen gruppe og ikke alle. Og det jeg veldig motstander av. Altså, jeg tror at det vi trenger fremover nå, det en arbeidstidsreform som treffer alle. Hvis det småbarnsforeldre man spesielt skal treffe, ja, da kan man utvide foreldrepermisjonen og gi muligheter for å ta det ut fleksibelt frem til skolealder. Men snakker vi om 6-timersdag, så tenker jeg en arbeidstidsreform hvor man tar det skrittvis gjennom tariffoppgjør. Vi må haste videre til vårt faste spørsmål. Vi har nemlig fast spørsmål som vi stiller alle våre gjester, og det hva var din første jobb? Ja, det var vel såpass at I dag vil ikke det være lovlig, tenker jeg. Nei? Jeg var poståpner, tror jeg. Poståpner? Jep. Hvor gammel var det da? 14 år, kanskje. Hva det I? Jeg var bestyrt. Hva for det? Nei, fordi at jeg vokste opp på gård, men på gården hadde vi også posthus. Men sånn at jeg var vant til det der ifra jeg var veldig lite, så sorterte post, leste alle blad som alle abonnerte på. Men så ble vårt posthus nedlagt, og så ble det flyttet til et sted som het Bjerka. Og så skulle de ha sommervikar.
Og så fikk jeg det. Ja, om jeg var 14, men jeg var veldig ung I hvert fall. Og håndterte ganske mye penger som gikk gjennom dette systemet. Og hvordan jeg fikk det, det vet ikke jeg. Men jeg hadde noe I hvert fall. Etterpå jobbet jeg på slakteri. Det var en av de første jobbene på Mo I Rana. Men det var jo sånn, det var jo sommerjobbet hele veien. For jeg var jo lenge, alt for lenge på universitetet. Men jeg hadde sommerjobbet hele tiden. Slakteri og lest korrektur på telefonkatalogen på søndag. Det så veldig kjedelig. Ja, nei, det har jeg gjort. Ja da. Så jeg har hatt mange forskjellige slakterijobb og alt. Mange forskjellige sommerjobber. Det stod I Narvesen kiosk. Og det husker jeg veldig. Altså det husker jeg. Jeg stod I Narvesen kiosk her I Oslo. Og det var kiosk uten toalett. Oi. Ja, det hadde ikke. Altså det var en borte på Grønløka. Og så var det en kiosk oppe på Sognsvann som jeg stod I. Og jeg skjønner ikke helt hvordan dette gikk, altså, men det var ingen sånne sanitære... Kiosken bare sto helt for seg selv. Det var litt ubehagelig på andre måter å ha så mye ansvar, og det var ikke alle som kom I den kiosken som var like ålreit. Så jeg har jo hatt noen sånne sommerjobber som har vært litt... ubehagelig. Ja. Men å lese korrektur på forhold til telefonkatalogen, det var veldig fint. Det var kjempebra. Vi må takke deg for at du kom. Det var veldig, veldig fint å høre på, og veldig god tur til Høyanger. Takk skal dere. Det var veldig fint å være sammen med dere. Jeg svarte jo av med en gang når dere to spurte. Det gjorde jeg. Så det like hyggelig å treffe dere og prate med dere bestandig. Så hyggelig. Så god 1. mai til dere også. På her I Oslo skulle du være, og du skulle være I Sør-Varanger. Kirkenes. Kirkenes. Det jo fantastisk, det Nordens klippe, og det hun gjorde, hun Elisif Wessel. Det skulle jeg ha visst kunnet litt mer om. Men der det. Så det får du lære meg en gang. Det vil jeg gjøre med den største glede. Ja. Og så vil jeg bare avslutte med faktisk et podcast-tips. Og det fordi du, Gerlev, har jo laget en helt fantastisk tale, vil jeg kalle det, foredrag, som ble holdt på Nasjonalbiblioteket. Og som, hvis jeg husker rett, så heter det noe sånt som at den russiske revolusjonen og arbeiderbevegelsen I Norge. Så det vil jeg bare anbefale alle å søke opp. Ta den med på din neste gåtur, på tur til jobben eller skogen. Og som en veldig fin historisk oppladning til 1. mai. Og strengt at også en påminner om at de her årene på universitetet, de fører jo noe med oss her til resten av oss. Og god 1. mai til dere der ute som hører på. Gå stolt under parolene og møte opp. Ta med en venn. Og husk at ingen kamp vunnet for evig.